Det er ikke alle medlemmer som husker å betale fakturaen sin i tide, og da ringerunder et veldig bra verktøy for å få tak i medlemmene og minne dem på at medlemskapet må betales. Ringerunder kan arrangeres av både fylkeslag og lokallag. Før dere begynner anbefaler jeg at dere mellom 2 til 5 personer som samles for ringerunde, eller enda flere hvis dere et stort lag. Dette er ikke bare for å gjøre ringerunden enklere og mer effektiv, men også for å gjøre det til en hyggelig samling for alle som blir med. Før dere samles for ringerunden, bør dere lage en oversikt over hvilke aktiviteter som skjer fremover i lokallaget. Da kan dere fortelle medlemmene dere ringer om hva som skjer, slik at de får lyst til å betale så fort som mulig for å ikke gå glipp av noe. For å finne listen over medlemmer som ikke har betalt, kan du logge inn på min side på nbu.no. Under mitt lokallag ligger det en liste som heter «Medlemmer i restanse». Dette er altså alle medlemmene i ditt lokallag eller fylkeslag som ikke har betalt medlemskap. Her finner dere all informasjon dere trenger for å få tak i riktig person. Hvis du trenger å dele medlemslisten med noen som ikke allerede har tilgang, kan du gjøre dette i fanen som heter «Verv». Klikk på lokallaget det gjelder, og klikk på linken «Opprett verv». Vervet som gir tilgang til listen heter «Dataansvarlig». Denne kan du dele med alle som trenger tilgang til listen, men husk å velge en sluttdato noen dager etter ringesamlingen, slik at ikke informasjon om medlemmene er tilgjengelig lenge etter det er bruk for informasjonen. Når dere har fått tak i et medlem som trenger mer informasjon eller noe annet fra kontoret for å få betalt, sender dere inn informasjonen om dette i skjemaet som linket i ringerundeartiklen. Her kan dere bestille ny faktura i posten, over e-post eller på Vipps, i tillegg til utmeldinger og oppdatering av e-post eller telefonnummer. I ringerundeartiklen finner dere forresten også link til viktige ressurser dere kan bruke når dere ringer, som et par forskjellige manus, ofte stilte spørsmål osv. Hvis dere et stort lag som skal arrangere en ringerunde med mange mennesker, kan dere kontakte oss på kontoret på forhånd, eller sende inn skjemaet for å registrere ringerunden nederst i ringerundeartiklen. Vi på kontoret skal prøve å være tilgjengelig på nett samtidig som dere har ringerunde, slik at vi kan sende ut nye fakturaer eller annen informasjon medlemmene deres trenger med en gang dere har fått tak i dem. I tillegg kan dere bestille en giveaway-pakke som dere kan bruke til å motivere hverandre til å få flest mulig betalte medlemmer. Hvis dere har andre spørsmål, kan dere nå oss på kontoret både på mail og telefonnummer via kontaktinformasjonen som står på nbu.no. Masse lykke til med ringerunden deres!